faen, i dag, eller denne vloggen, eller hei, denne helgen, for det er helgen jeg filmer dette, skal jeg ta med dere på stevne. Så i dag er det fredag, og vi blir borte helt til søndag. Da skal vi bo hos en venninne av meg, som henter oss etterpå. Og ja, så reiser vi på stevne, både på lørdag og søndag. Her har jeg ferdigpakket høy og kraftfôr, så da har jeg med kraftfôr for lørdag og søndag. Og så får hun ca. 30 kilo høy da, i løpet av helgen. Så ca. 10 kilo hver dag. Jeg har tatt med litt ekstra. Ganske mye å pakke med seg. Høy, pussesaker, vannbøtte og kraftfôrbøtte. Mer høy. Saltpadder. Bagen er til meg. Hodelag. Hatt og dekken oppi der, og noen showtepper. Der har vi hjelm, høypose, høynett og litt diverse, og sal. Da har jeg fått pakket ferdig, og Rainbow er vasket og klar. Så da venter vi bare på å bli hentet. Har vi kommet frem. Her sitter Malin. Der, Pinto Spirit på Instagram. Da har vi kommet frem til Malin, og skal bare ri tur. Er det det vi skal i dag? Mm. Ri tur? Nei, vi skal ri på bane litt. Ri på bane. Og så... Oi, herk. Ja. Åh. Oi, hallo! Da er vi våkne og jævlig trøtte, men nå skal vi dra. Er du klar? Ja! Så vi skal bare hive inn hesta på hengeren og dra, fordi vi pakket i går. Så... Titi! Ja. Kjenner spin ut. Så jeg er veldig spent på hvordan det kommer til å gå i Pleasure Walk & Trot. Det er start nummer 25, Maria Bilstad og TQR Running Rainbow.
Og dette kommer helt inn i den andre gang. Da har vi horsemanship igjen, og hun er bare helt super. Det har gått kjempefint. Så nå har jeg satt på henne dekken for å holde seg varm i regnet frem til de neste glassene begynner. Litt sånn hårspray oppe i håret. Vi bruker hårspray for å få hatten til å sitte fast. Men da er vi endelig hjemme igjen. Og jeg er så fornøyd. Hun har bare vært snill, og vi ble jo plassert i 5 klasser faktisk. Så det var morsomt. Til å være debutt. Så er jeg så fornøyd. Hun er jo bare 6 år. Så nå skal jeg rydde og komme meg hjem og sove. Så, da er Rainbow kledda, og skal tilbake til beite med venninnen sin. Så det har vært et veldig lærerikt stevne. Det har vært veldig god, veldig mye konkurranse, for det er flere landslag, ryttere og utrolig mange gode mennesker som er med. Så jeg har ikke hatt noen mål, men vi klarte jo å ta med oss litt gode prestasjoner uansett. Men vi hadde en så fin opplevelse. Så det var rett og slett bare gøy. Det var veldig koselig. Så her står Rainbow med venninna si, og det ble rett på drikkepause. Det var masse hyl når de møttes nå. Så jeg sier jeg kvarter det begge to. Venninna mi sin hest, og så har de blitt veninner. Så da sier jeg takk for meg for denne gangen. Takk for meg, Sveis. Så ses vi nok på neste stevne. Da er det ikke så mye som skjer, så da kan det hende jeg får vist enda litt til. For nå har jeg vist dere den rolige delen av Vesteren, så nå kommer vi til litt mer spice. Så takk for meg! Ha det!